Jeg skal inn på en annen type relasjon som heter ternære relasjonstype, og det er kobling mellom tre objektklasser. For eksempel så har vi en pasient som skal inn til behandling, og pasienten må ha behandlinga, da, må ha en pasient, en lege og en diagnose. En pasient kan behandles flere ganger. Lege kan behandle pasienten flere ganger. Vi får en ekstra tabellbehandling og legger til tabelldiagnose. Altså, pasienten kan behandles av flere leger, leger kan behandle flere pasienter, pasienten kan ha flere diagnoser, og en diagnose kan høre til flere pasienter. En annen ting er historikk. Og det er hvis vi ønsker å loggføre for eksempel ikke bare hvor folk jobber hen, men også hvor de har jobbet hen. Og da kommer vi bort til en sånn mange-til-mange-relasjon igjen, for en ansatt kan ha jobbet i flere avdelinger, og en avdeling har mest sannsynlig flere ansatte. Og for å få inn den historikken, så i den mellomtabellen så har vi startdato og sluttdato. Videre kommer vi inn på generalisering. For eksempel opplysninger om ansatte. Når vi legger inn en ny ansatt, så er det ikke nødvendigvis at vi har all informasjon. Og da vil vi få mange tomme feltverdier. Det kan være akseptabelt hvis vi har lite antall poster i tabellen. En annen løsning er å splitte den opp i flere tabeller, slik at vi unngår tomme felt. Vi skal bort i noe lignende i neste uke som heter normalisering.